Jeg heter Øystein, båtbygger ved Hardanger Fartøyvernsenter. I dag skal vi se på driving og beking. Jeg skal demonstrere driving av dekk på Fremad 2. Og det vi trenger av utstyr til drivinga er rette og bøyde drivjern i forskjellige tykkelser. Og så trenger vi en drivkølle, og drevet vi bruker her er tjæredrev. Om man skal sitte mange timer og drive, er det kjekt å ha en sittepute. Vi bruker stort sett de rette drivjernene, mens vi bruker de bøyde drivjernene rundt rekkestøtta og inntil utstyr på dekk. Jeg starter med å dra ut noen lengder med drev. Første tråd er vanlig å dele for å lettere få den ned i bunnen av natet. Det er viktig at drevet er jevnt, og da kan man dra fibrene litt fra hverandre og rulle sammen igjen for å få drevet til å bli jevntjukt. Så etter å ha gjort klar en 5-6 bunter, så er man klar til å drive. Så starter vi med å sette første tråd med det tynneste drivjernet, som kalles et settjern. Vi setter små løkker for å unngå å ødelegge kanten på planken. Så tipper jeg drivjernet litt fra meg for å slå løkka litt inn i den forrige. Etter at løkkene er satt, så tar jeg settjernet og slår løkka ned i natet. Etterpå tar jeg et tjukkere drivjern, og kalt et rabattjern, og slår drevet helt ned. Det er viktig å ikke slå det for langt, da vil drevet gå gjennom dekket. Det er viktig å bruke drivjern med riktig tjukkelse. Hvis du for eksempel bruker for tjukt drivjern, vil du stoppe i planken i stedet for å slå ned drevet. Det vil også kunne kile plankene fra hverandre, så drevet i bunnen i natet blir løst og ikke vil holde tett. Da vil det også være vanskeligere å få en god flyt i drivinga, fordi jernet stadig setter seg fast i treverket. Når jeg sitter og driver, så driver jeg alltid fra meg. Jeg setter og rabatterer tråden innenfor en armlengdes avstand, før jeg flytter meg lenger frem. Når jeg kommer til enden av tråden, så ruller jeg eller skjøter jeg sammen med den nye tråden. Det er viktig at endene på drevet tynner ut, så ikke skjøten blir tjukkere enn resten av drevet. Derfor skal du aldri kutte drevet med for eksempel kniv eller saks, men alltid rive det fra en annen. Hvis du får en ujevnhet i drevet, vil det på hver side av et slikt punkt være mer utsatt for lekkasje. Når det kommer til et støt, så er det viktig å få kryssende tråder. Det vil si at du driver gjennom støtet og opp i neste nat. I neste nat krysser vi over støten igjen og opp i det første natet. Andre tråd blir drevet forbi støten. Nå setter jeg andre tråd. Til andre tråden bruker jeg tjukkere drev for å fylle natet bedre. Med erfaring kan man kjenne om det passer kompakt når en rabatterer, og man kan høre på lyden hvor kompakt det er drevet. Og det spruter jo gjerne opp litt tjære når man rabatterer. Det som er viktig å tenke på når vi setter andre tråd, er å få den hard og kompakt, og samtidig følge med på at natet får rett dybde. Når andre tråden er ferdig rabattert, skal dybden på natet være et par millimeter mer enn bredden. Og på dette dekket er dybden på natet 6-7 millimeter. De fleste dekk har et nat som er 2/3 av dekkets tjukkelse. Nederst i natet er det ofte en drevstopper for å hindre at drev blir slått for langt og gjennom dekket. Første tråden blir slått ned i drevstopperen og spenner opp dekket, og andre tråden fyller opp natet i tillegg til å tette. Resten av natet blir så fylt opp med natemasse, som i dette tilfellet er bek. Da er neste steget beking, og da bruker jeg en kaffekjel til å varme opp bekenet. Vi bruker en gassbrenner, men du kan også bruke en elektrisk kokeplate, hvis det er det du har. Bek er et glassaktig og sprø ved romtemperatur. Når beken blir varm, begynner den å avgi gasser, som er viktig å beskytte seg imot. Jeg bruker gassmaske, vernebriller, hansker og langarmet genser. Hvis du skulle være så uheldig å få varm bek på huden, så ikke prøv å rive den av, men kjør den ned og eventuelt oppsøk lege. Når vi skal helle beken på drevet, skal det være skikkelig varmt. Det skal brenne seg inn i drevet. Den tradisjonelle måten å sjekke om beken er varm nok, er å spytte i gryta.
Hvis det freser godt, ikke bare bobler, så er den varm nok. En annen metode er å bruke en pinne og se om det freser på pinnen. Nå har jeg skaffet en moderne metode også, så jeg tenkte å sjekke hvor varm bacon faktisk er med en infrarød måler. Den er altså 287 grader, så en temperatur rundt 280-290 grader virker passelig. Hvis bacon blir for varm, kan den selv antenne. Da er det best å sette lokk på gryta og skru av varmen. Hva enn du gjør, må du ikke helle vann på. Da vil gryta gå i lufta. Når man heller på første runde med bek, er det viktig at den er veldig varm. Den skal brenne seg fast i drevet, og du hører at det freser godt ned i natet. Når drevet er dekt med den varme bacon, kan du gå over og fylle opp natene med det som er igjen i kjelen. Bacon trenger ikke å være fullt så varm som ved første runde. Når du er ferdig med bakinga, er det viktig å tømme kjelen. Hvis du varmer opp igjen en kjele med bek for fort, vil gassene som dannes i bånn av kjelen, mens toppen av bacon enda er hard, i verste fall kunne føre til at kjelen går i lufta. Når bacon har kjørt seg ned, er det klart for å skrape vekk overflødig bek. Her er støvmaske viktig og vernebriller, og jeg bruker dress for å beskytte klærne, siden bek er veldig vanskelig å få vekk. Et tips for å unngå beksøl og misfarging av dekk er først å strø på fin sagflis. Da blir løs bek fanget opp i flisa mens man skraper. Det er lurt å bruke en lett avrundet skrape for å unngå striper i dekket. Bacon må være kald for å skrapes, så på varme sommerdager er det lurt å bruke morgenen eller kvelden. På et nytt dekk som dette her, helskraper vi dekket samtidig som vi skraper vekk bacon. Etter skraping er det viktig å få på overflatebehandling, slik at dekket ikke tørker ut eller trekker vann.